ding dong, a lang a lang a lang, boom ba lo, ba do ba do ba ba. Oh, life ain't a ding dong. If I could take you up in boom boom boosh, boom boom, tell me I'm the only one. Arrangere surprise party for Alexander i dag, fordi om 10 dager så fyller han 30, gammel kar. Og så Caroline Badhammer her. Gleder du deg? Det gjør jeg. Ja. Her har vi vært og hentet cupcakes fra Jordblom Bakst. Se her, vet du. Nice. Hallo. Hallo. Her skal vi ha fullt med kaker. Og så, oppi her, så har jeg fått litt ting fra festkompaniet. Ballonger, vet du. 30 konfetti som vi skal skyte på han når han kommer. Det blir spennende. Her har han fått. Vi har sånne som vi skal ha melon på. Og så har vi masse ballonger vi skal blåse opp. Og så skal vi ha den. Den skal henge her. Nice! Da gjør vi det. Det gikk opp for meg at jeg glemte jo selvsagt å si at nå er jeg på vei for å hente Alexander. Jeg er pissen av meg, så jeg lurer sammen på hvordan han kommer til å reagere. Så nå er alle i familien vår, Himash og mamma, og klar til å skyte opp konfetti. Og ja, så nå skal jeg hente Knoll da, og så får vi se. Ja, mildt sagt, det kan du gjøre det så du. Mission complete.